vi har enn så lenge galt litt grann, men vi får gjøre informasjonen ut av samtidig. Der kommer Nils Hermansen på landing med sin serial. Det gikk videre en applaus for den. Det var en ekspedisjon som lå på bukken. Det er en DG 500. Den er i jomfruturen på den feilflyet. Vi har også da en vingespress på ca. 5 meter. Og som er tilsvarende av den FD-en sånn. Da var det gitt ut av. Vi tar en runde, en lågpass på vinstripa for å vise hvordan dette ser ut, og så klapper vi litt. Der kommer ekvipasjen inn på en lågpass. Stopp. Ja, så det er to skikkelig stabile piloter og prøver å fly her. Jomfrutur på 15. Ja, finner jomfrutur på DG 500 da. Så svinger vi utover igjen. Det går fort, høyt opp. Jeg flyr på halv trottel, kan vi merke. Halv trottel, ja. Akkurat. Det er bare for å ikke få for stor flyfart. Ja, skjønner. Så svinger vi oss ut igjen. Og der retter vi opp. Hvor er vindretningen? Har vi... Det er 4 vind inn nå, altså. Skal vi slippe? Der slipper vi. Her har seilflyet slitt tak i Eurocontrol Champion. Dette er da jomfruturen på dette seilflyet. Det var sånn din da i går han som flyr. En seiler som ikke jeg har Det er gutt som har det bra nå, sitter i sitt S her og flyr DG 500. Der går Per Morten Løvstrand opp. På ca. 3 meter vingespenn. Her kommer de. Han kan ha en lågpassende seilfly, så vi ber andre piloter være opp. Den kommer fra syd, og publikum vil følge med. Nå kommer den, og stuper ned. Der kommer den. På fleks i vingene. Jaha. Jeg fikk det med meg, men... Der kommer det inn fra nord. Og dette er da første turen dette flyet. Med bremsen ute. Og da var det slik nede etter her nå. Det tas opp en ganske tidlig fullkai. Det planlegges også å fyre opp en Gratulerer, Finn! Bra fart.
Tommel opp. Og så døren. Og tilbake. Når seilflyet lander, så vil vi få en visning av en ganske stor Sukhoi i skala 1-3. Sukhoi, men ikke på denne størrelsen. Dette her er da en, ja, enn så lenge så lander Sten Morten. Der var han nede med sitt seilfly. Der er håndværet i lufta. Hør på den lyden fra den motoren. Det er piloter som oppholder seg i området her nå, trekker lenger tilbake. Ikke stå nær i stripa. Selv om dere venter på dogfight og det er alt for noe så godt og så videre. Men helst stå bak meg. Jeg er mest av opp i her, både stjerner og Når modellene blir så vidt store som dette her, så begynner det å bli ganske realistisk skallaflygning av det. Og med den motoren, det hjelper også da godt på. Hør på dette her når han passerer låpa der nå. Av egen konstruksjon, er det ikke alt opp ned. Der var han virkelig av stripa. Han flyr med 2 stykk 120 OS Surpass-motorer på samme volum på 40 kubikksentimeter. Og Per han sa han var en stund han ikke hadde, at han ikke ha noe fast stilling, at han ikke hadde flyr på en motor på noen måter. Det er en organisasjon som heter Dakota Norway som eier og flyr en slik fly, og den står på Torp nede ved Sandefjord. Det er en modell fra 1942, og den har de overtatt etter, jeg tror det er det finske flyvåpenet. Modellen til Per er da modellert med SAS sin merking. Lande Dakotaen. Selv om det blåser litt og han lander i medvind, så virker han oppoverbakke for å få stoppet denne svære maskinen. Helt applaus for den.
Det som skjedde med seilflyet som ligger borte på jorda nå, det var at det var et radioteknisk feil. Han merket det allerede under takeoffen på motorflyet at det var noe galt med seilflyet, så han kom høyt og godt og oppvaret litt på seilflyet. Da gjorde forsøk på å komme så fort som mulig ned med strømpen, hvis det var noe radio på overslag. Så det kan ting skje ganske fort. Men jeg vil også at det er en sikkerhet, og ikke frem til verket. Og bruker vekk det med å holde på. Nei, jeg har aldri ett eller annet. Så jeg Nei, ikke begge. Jeg var i orden. Jeg mener at det er rart. Så hadde jeg flytt opp ned og prøvd å nærme. Nå har da Morten Løsland satt av med en stappe i skala 1-4. Jeg har ikke noe dokumentasjon på den modellen her, så jeg er litt usikker på hva han har og hvor og så videre. Ja, så tar han med Ralf Cornelius sitt Springbås også i skala 1-4. Jeg ser han ligger. Skulle jeg ta av meg litt på det var tom. Nå er det valuta for penger. Nå, og det er en Acro-modell. Modellen eies av Ulf Andresen fra Oslo, og flygs av Rune Næss. Ja, ja, skikkelig vrak.